Hallo. Ja, bra med deg. Skal hilse så mye fra tante Vigdis. Må du få besøk da snart. Du synes det var kjempegøy at du studerer i Trondheim da. Og så spent på å høre om studiet. Gleder meg så mye til å se deg, vennen. Jeg er fremme om 10 minutter. 10 minutter. 10 minutter. 10 minutter.